Ja, da er vi tilbake igjen! Hvilket lag er vi nå, Erik? Mer Rocket League, du. Let's do it! Oh, wow. Kontrolleren min. Nei! Jeg trenger å ha deg på kontrolleren. Hæ? Jeg trenger å ha deg på kontrolleren? Ja, han kan ikke spille uten kontroller. Vi er sikker. Lars does it all the time. Ja, Lars is Lars. Er noe annet. Han bare får tease dere, dere får til mål, slapp av. I'm back. Fuck. I'm back. Oi, oi, oi! Åh! Fuck you, da. Fuck you. Come here, mate. Let's do it. I'll show you, cramps. Kom igjen! Oh, wow. Hva var det for noe? Det var bare sånn spill, det. Wow! Slam dunk, eller? Slam dunk! Upside down! Got... Oh! Åh, oh, Gud, det er meg. Hallo, Erik. Gutta, se ut av vinduet der. Det er helt mirakuløst. Det skjer. Det regner. What? Oh, God. Oh, God. Oh, God. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Nei. Jesus Christ. What? Jeg bomba jeg også. Yes, you did. Oh, God. Oh, God. Let's do it! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Åh! Nei! Åh! Se han keeper da! Jævla saven! Se den keeper da! Yes! Yes! Oi! Yes! Åh, here it comes! Here it comes, Jon Snow! Åh, nå! Jeg bare kønner. Åh, nå! Det bare går inn, jeg får gjort noe med det! Oi, helvete. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, man ser på banen lenger. Ja! Jeg bare står her. Ah! Ok. Jeg skal være aktiv, jeg skal være aktiv. Jeg skal være maximum firepower! Maximum firepower! Wow! Maximum fire! Nei! Åh! Dette er billyder i spillet, hvis du bare skrur opp lyden. Helvete, så ble jeg strengt. Oi! Dude! Hva? Altså, ble jeg strengt igjen? 4K! Ikke kjøttkaker. Jeg har spist kjøttkaker, så jeg har ikke ryddet opp etterpå. Det ligger på kjøttkaker. Å, herregud. Åh! Oh! Oh my god!
my god! Nei! Nei! Jeg redda han selv. Du gjorde det? Ja, det det. Kom hit, Erik! Ikke rør, ikke... Åh, oh, nei! Nei! God damn it! God damn it! Altså... Det duka jo meg, jo! Jumping the border. Donald Trump ain't got nothing on this shit. Ok, Leon. Gjør det igjen. Gjør det igjen. Nydelig, Leon! First touch! Okay. I was trying to kill you, but you survived. Okay, that was... Okay, okay, okay! Bye, Leo! Woo! Og så kommer trøen og saveren etterpå. Bare sånn for å være sikker. Det er bra. Oh! Uh-oh! Save it! Save it! Nei. What are you doing? What the fuck, Bigfoot? What the fuck? What the fuck? Oh my god. Wow. Wow! First touch! Jeg fikk først touch, da. Wow. Wow. Åh, oh, nei! Åh, nei! Nydelig, nydelig. Bra perforert. Åh, oh, god! Åh! Oh. Sometimes you just have to not go at full speed. Words of wisdom. Ah! Words of wisdom. and it's the cat. I fuck my. Almost. Ja, det er det jeg bare. Jeg vet! Jeg også! Oh no! Thanks! Atle. Oi, oi! Atle. Hva skal du gjøre på, liksom? Jeg kjører ved siden av Leon, tenkte jeg. Woo! Tips nummer 1, treff ballen. Tips nummer 2. Skår! Skår! Wow, du bare venter å kjøre rett i gang. Out of my way! Nei! Åh! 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 Wow! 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 Jeg trodde den faktisk skulle... Ja, ja. 4-2. Ikke, ikke undervurdere dem, selv om de ikke er mexikaner. Dette kan... Det kan turne fort. Did you just correct my grammatics? I just did... Brr. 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 Meh. Nei.
Mix it! Nei. Go, mix it! Yeah! Åh! Oh. Jeg tipset deg i ballen! Leon, du må figurere over mulig. Se på det der, da! Poink! Det er så vidt nær det. Chippa han inn, ass! Ja. Det er sånn man gjør det, gutta. Det er sånn man gjør det. Keeper skillsa mine forsvant. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg fikk post fra mot stresset. Ah. Wow! Wow, du bomma du også, ja! Ja! Jeg hadde fått den inn. Nei! Ja, det er han. Åh, oh, wow! Wow! Hva skjedde dere? Åh, ja, du bare er borti der, ja. Got it. Team Silent konsentrerer seg her nå. Da-dan-dan-da-dan! Dette jo hverandre der, eller? Nei, nei, jeg overlevde det. Åh! You mother! Jeg ba dem å gå over ved mul, og det gjør han. Åh oh, nei! Det er jo faen meg dere også! Ok. Nydelig. Nydelig innlegg, nydelig innlegg! Oh. Okay. Oh shit. Slapp av, liksom. Slapp av, liksom. Så er det gøy å si, liksom. The cookie is approaching. The cookie misses. The cookie, eller? A cookie Bixit approaches his nest, where we usually find his habitat. But today, oh my, what are you doing? Hva gjør du? Hva vi skal gjøre? Ja, nei! Slapp av. Nei, ikke kom her da! Da er det ikke... Vi vinner en, ass. You sons of bitches. Gutta, vi vinner en. Det betyr at dere har vunnet to matcher, så vi har vunnet to matcher. Da burde vi nesten spille samme laga en gang til for å finne den som best av fem. Siden jeg og Leon wrecker dere, liksom. Nei, jeg skal ikke snakke. Jeg er 7-2 i sted, liksom. Det var oppvarming hos alle kjært. Ok. Poink. Nei. GG! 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 Fuckings hoops er vanskelig, bro. Ja, som meg. Takk for det, at dere så på. Jeg skal være helt ærlig. Eneste jeg gjør er bare å...